Hallo, jeg heter Petter Myklebust, jeg er 18 år, jeg kommer fra Lofoten. Jeg går da som lærling ombord i Olagutt som fisker, for å ta fagbrev som fisker og for å få ut kyststripersertifikat. Jeg gikk jo naturbruk første året og fiskefangst andre året på Gravdal, og det vil jeg si var to veldig bra år, for vi lærte mye om bruk og hvordan behandler bruk og tau og bøt når det var nått. Det er noe jeg er veldig glad for at jeg kan, for at det er ikke veldig så kan. Jeg har jo brukt å bor i båt mye tidligere, og faren min fisker og onkel min fisker, de har fiskebåt i lag. Og jeg synes det er artig å være på båt. Det som gjør det veldig spennende som fisker er at det er jo nytt hver dag. Det er ikke så dagen før at du får. Ikke sikkert du får det samme, og det er veldig spennende å se hva man får. Det er nye opplevelser både med vær, vind, nye plasser. Når du ser noen som er flink, så er det helst for deg at de ser tingene selv uten at skipperen eller noen annen må gå og fortelle dem hele tiden hva de skal gjøre for noe. Jeg tror det er veldig viktig. Hvis det er noe som ikke går, så må du prøve å se andre løsninger.